Lavik er her. Meibel Johansen. Ja. Her. Øyvind Bratshaug. Ja. Liv Hopland fra Nakoi. Ja. Tormod Skurtveit. Ja. Maja Greve. Maja er ikke tilbake ennå. Ingve Varløkke. Ja. Flott, da tror jeg vi går i gang med neste orientering, som da handler om Nordhordland UNESCO biosfæreområde. Da ønsker jeg velkommen til deg, Kari. Du har sikkert vært her og ventet en stund allerede, men sånn går det noen ganger i møtene. Det var veldig greit. Det var veldig interessant å høre på Børge også, så det var bare kjekt. Ja. Kjempebra. Tusen takk for muligheten til å få komme her og orientere dere. Nå tar jeg og deler skjermen min, så har jeg laget til en presentasjon. Da lurer jeg på hva dere ser nå. Nå ser vi en presentasjon før du har startet den. Ja, flott. Da er vi der vi skal være. Ja. Jeg har jo fått lov til å komme her, og jeg tenker at jeg skal snakke om... Ja, først så lurer jeg egentlig på, vet dere hva et biosfæreområde er? For det at jeg har møtt, jeg tror jeg har møtt dere alle i ulike sammenhenger, men om dere husker hva et biosfæreområde er, så kan jeg godt ta en kort repetisjon, hvis dere vil det. Men ellers så har jeg tenkt å bare hoppe over. Vil du gi meg et hint? Ja, vi har vel for så vidt hatt presentasjoner, også i utvalget tidligere om biosfæreområdet, så jeg tror vi skal gå inn. Ja, jeg tror vi hopper over det. Så jeg vil si litt om oppdraget vårt og om strategidokumentet som vi nå har utarbeidet, og litt om grønn verdiskaping som er et av satsingsområdene våre, og så litt av det som er på gang nå. Og så håper jeg at jeg snakker fort nok, så vi har tid til og litt innspill og reaksjoner og sånt fra dere. Gjør vi et galant hopp hit? Vi har jo, Nordhordland UNESCO biosfæreområde har jo som oppdrag å gi og tilby et rammeverk for kommune, for næringslivet, for lagorganisasjoner, for innbyggerne våre, til å sammen arbeide for en helhetlig bærekraftig utvikling av hele samfunnet vårt, på lag med natur og kulturarven vår. Og da ligger jo det i den sakens natur at dette er en satsing som er sektorovergripende og tverrfaglig. Og dere har helt sikkert sett denne ressursprofilen vår før, som vi har jobbet med fra tidlig når vi var i søkerprosessen til å bli et biosfæreområde. For vi ønsker jo å ta hele biosfæreområdet i bruk for en bærekraftig utvikling. Og vi ligger bærekraftsmålene til grunn, som jo alle kommuner nå også gjør i forhold til sine kommuneplaner og så videre. Så jeg tenker at vi i Nordhordland er et stort lag for en god bærekraftig utvikling i vår region. Og det er det dette ligger til rette for. I biosfæresatsingen så står det helt sentralt vektlegging av kunnskap og dialog. Og det må være viktige prinsipper i satsingen vår. De eksempler vi gjør, det skal være det gode eksempelet, det skal være det skalerbare eksempelet for andre regioner, sånn at andre regioner kan lære av oss. Så for eksempel, for nå var jeg veldig inspirert av Børge her før meg, sant? Hvis vi får opp gode tiltak, nye teknologier innenfor der, så er jo dette et biosfæreområde som står til karakteren A, vil jeg tenke, i internasjonal sammenheng. For det er jo nettopp dette handler om å få opp ny kunnskap. Så arbeidet skal være kunnskapsdrevet, det vil si at vi skal jobbe tett sammen med forskningsmiljøet i de viktige eksemplene og prosjektene vi drar i gang. Så det er veldig viktig, og vi i biosfæreområdet har veldig tett samarbeid med UNESCO-sjef Inga Måren i Universitetet i Bergen, som virkelig fanger opp hele UiB inntil vårt satsing, sånn at det skal være godt kjent. Men også selvfølgelig alle andre forskningsmiljøer rundt om.
Og så ønsker vi å få en bred involvering, og det har jo også strategidokumentet vårt vært et resultat av, det at folk skal engasjere seg for denne satsingen vår, for at vi skal fylle biosfæreområdet med gode eksempler og gode tiltak. Strategidokumentet vårt har fått 5 satsingsområder. Når vi hadde denne prosessen, så hadde vi samlinger. Vi hadde samlinger geografisk rundt om i biosfæreområdet. Vi hadde også temasamlinger, og vi hadde møter med forskjellige lag, organisasjoner og så videre, med å få innspill til plandokumentet vårt. Og vi fikk over 500, jeg tror det var 505 høringsinnspill. Innspill underveis i strategiprosessen. Og vi fikk en ca. 40 høringsinnspill når strategidokumentet var ute til høring. Så vi har som en konsekvens eller et resultat av denne prosessen har vi kommet frem til 5 viktige satsingsområder. Levende lokalsamfunn, natur, miljø og klima, kunnskap og læring, grønn verdiskaping og møteplasser og kommunikasjon. Så er det sånn at møteplasser og kommunikasjon er jo også et virkemiddel i alle satsingsområdene, men i og med at vi syns at det er en veldig viktig del av det som et biosfæreområde bør legge til rette for, så har vi det også som et eget satsingsområde. Og så er det sånn at strategidokumentet vårt peker jo på den brede samfunnsutviklingen. Og det er jo et dokument som inviterer til samarbeid. Til samarbeid for satsingsområdene, og for at vi skal komme lengst mulig på veien mot for en god bærekraftig utvikling i regionen vår. Så i dokumentet vårt så har vi et handlingsprogram, og jeg skal vise dere litt av tiltakene vi har for grønn verdiskaping i det handlingsprogrammet, siden jeg tenker det er av spesiell interesse for dere i utvalget. Men i alle fall så peker det på ulike nivåer som vi ønsker tiltak på. Det kan være et prosjekt som vi i biosfæreorganisasjonen setter i gang, og som vi finner finansiering til, og så videre. Vi ønsker også at biosfæreområdet kan ha en aktiv rolle i å være behjelpelig med å få i gang tiltak, være behjelpelig i søknadsprosesser, eller være behjelpelig med å få finansiering på plass, og så videre. Men også ønsker vi at alle aktører skal sette i gang egne prosjekt som de ser passer inn under strategidokumentet, og ta tak selv og få opp gode prosjekter, gode tiltak. Sånn at når vi har et strategidokument, så er det til bruk for alle aktører innenfor området. Så litt om grønn verdiskaping. Som jeg sa, så var det veldig stor oppslutning om strategiprosessen vår. Og jeg skal ikke lese opp alt det som står her, men resultatet av de punktene som står her, det er jo disse innspillene vi har fått. Og vi oppfatter jo at bedrifter i Nordhordland, og egentlig selvfølgelig kommuner og innbyggerne også, er opptatt av grønn næringsutvikling i vår region. Og de er opptatt av å se fremover, se langt fremover, og se mulighetene vi har i regionen vår. Og det må jeg si at etter å ha jobbet med dette siden 2013, når vi startet søknadsprosessen for å komme i denne posisjonen vi er i nå, så jo bildet litt annerledes ut. Fordi at bærekraftsmålet kom i 2015, så det var vi ikke så veldig opptatt av. Og i det hele tatt så var ikke verden, kanskje ikke vår region heller, helt klar for dette grønne skiftet som nå vi ser må komme. Sånn at det å jobbe med grønn verdiskaping i Nordhordland nå, det er jo et stort samarbeidstiltak og et stort mulighetsbilde. Og som Børge nevnte med Greensport Mongstad, så er jo det noe også som har vært snakket om gjennom strategidokumentet, og som vi har fanget opp og er nevnt her. I handlingsprogrammet vårt så ser grønn verdiskaping sånn ut som dere ser nå. Vi har ulike prosjekt som vi har pekt på, som vi ønsker å
få til, og nå er handlingsprogrammet et kortsiktig tiltak, så det er ut dette år og litt ut i neste år, så bør vi revidere handlingsprogrammet vårt. Så vi har pekt på noen prosjekt som vi ønsker å få i stand, og så har vi også eksempler på satsinger som bygger opp under dette. Så det er jo denne med CO2-fangstlagring, og det er Greenspot Mongstad med hydrogenproduksjon, batterifabrikk og så videre. Og vi har Ullruta som vi har utviklet gjennom denne satsingen vår, som går på bærekraftig reiseliv. Så har vi en del ting på gang. Vi har jobbet med Smak av Nordhordland, denne lokalmatsatsingen vår, veldig de siste årene. Vi har hatt et treårig prosjekt på det, som nå er gått ut. Så det vi gjør i disse dager, det er å gjøre klart for at aktørene, det er, ja, nå vet vi ikke hvor mange som er, men vi har 17 aktører av det store nettverket som er interessert i å jobbe sammen i Innovasjon Norge sitt tiltak som heter bedriftsklynge innenfor matprodusenter og landbruk. Så det holder vi på å legge til rette for nå, at vi kan jobbe som en bedriftsklynge innenfor Innovasjon Norge sitt system. Så det kan bli et godt løft for de. Så har vi utviklet Ullruta, som jeg sa, sammen med Visit Bergen. Og det har vi nå sendt av gårde en søknad på for å videreføre. Vi ønsker å utvide Ullruta, og vi ønsker å gjøre den tilgjengelig med enda flere aktører, og kanskje også mataktører inn i den ruta. Så det er noe som vi kommer til å jobbe sammen med videre med Visit Bergen, men også andre aktører. Det med bærekraftig reiseliv er jo viktig for vår region, og Visit Bergen jobber jo nå med en satsing som de har, som skal sertifisere Bergen som et bærekraftig reisemål. De har en ekspertgruppe der som jobber med den satsingen, der jeg er med i ekspertgruppen. Og vi håper jo at når Bergen er ferdig med den prosessen, så er det oss i Nordhordland og Region Vest som skal videre være med i sertifiseringen, sånn at hele region Bergen blir sertifisert som et bærekraftig reisemål innenfor Innovasjon Norge sitt sertifiseringssystem. Så det er et viktig arbeid også for oss, og hele det arbeidet der er også med på å profesjonalisere oss som reiselivsnæring, så det er veldig interessant. Så holder vi på nå å rigge opp et prosjekt for fornybar energi til småskalabruk. Det er litt sånn, ikke kanskje alle bekker små sånn, men se litt på hva muligheter har vi for å få opp gode piloter for både vannkraft, vindkraft og solenergi til småskalabruk. Vi holder også på å utvikle et ambassadørprogram som vi skal rulle ut, som heter Stolt støttespiller. Og så har vi diverse prosjekt i gang der vi er partner i ulike forskningsprosjekter. Dere ser de listet her, og jeg skal ikke gå inn i alle de. Det tenker jeg er mye viktigere for å få litt dialog på hvordan dere ser at dere kan bruke dette. Så hvis dere har spørsmål om noen av disse satsingene som jeg har nevnt og andre ting, så er det bare til å ta kontakt, så skal dere få fyldig informasjon. For jeg er egentlig veldig mye jeg hadde lyst til å fortelle dere, men nå har jeg prøvd å skrumpe det inn så godt jeg kunne for å gi dere små smakebiter. Og så kan vi heller forhåpentligvis snakkes igjen. Samarbeid og begeistring er jo nøkkel til bærekraftig utvikling. Dette bildet er fra åpningen av Lurefjorden verneområde som ble tatt her i fjor. Og nå har dere sett scenarioanalysen, den var ikke jeg med og hørte, men den har jo kommet nå. Dere har hørt på Børge, og nå har dere hørt på meg, og denne satsingen vi har og denne plattformen vi felles har for grønn næringsutvikling og verdiskaping og bærekraftig samfunnsutvikling. Så nå er jeg veldig keen egentlig på å høre litt fra dere, hvis dere får noen sånne små reaksjoner på hvordan dere ser for dere at Alver kommune kan bidra, og
dere som sitter med og for næringsutvikling ser at dere kan bruke dette fremover. Vi ønsker jo veldig gjerne at dette skal ikke være en sånn smal ting som vi i biosfæreorganisasjonen skal holde på med, men at dette er noe som engasjerer oss alle. Så da sier jeg takk for meg, og så avslutter jeg den, og så kanskje dere har noen små reaksjoner som jeg kan ta med meg videre. Takk for det. Da kan vi tegne oss på talerlister inne i portalen. Jeg kan jo begynne med en liten kommentar fra min side. Jeg synes det er veldig gledelig å høre det som du nevner om industri og grønn industri og på en måte hele den biten inn i biosfæreperspektivet, for det er kanskje noe som har vært litt svagt tidligere i biosfærearbeidet, sånn som vi har oppfattet det, eller jeg har oppfattet det fra utsiden. Det kan hende det har vært der, men det har i hvert fall ikke vært så synlig. Og nå i tråd med den scenarioanalysen så har vi jo nettopp fått belyst også hvor viktig motoren rundt Fensfjordsbassenget er i forhold til i det hele tatt å sette regionen på verdenskartet fra alle vinkler. Og jeg tenker for å styrke også biosfærearbeidet så vil det være en kjempesentral del. Det er veldig flott og bra med alle typer næring og mindre og større prosjekt, men det er klart at i størrelse så vil det ha en enorm betydning og vekt for regionen vår da. Så jeg har bare lyst til å gi det innspillet og at dere tar det med videre i arbeidet også. Og så hadde jo vi et innspill fra utvalget til strategien før den var ferdig, der vi også pekte på viktigheten av at næringslivet blir tett involvert, ikke bare i enkeltprosjekt, men i dialogen langs med hele arbeidet, sånn at den får den gode koblingen da for livsnerven i videreutviklingen av det. Mm. Ja, det er absolutt tett med høringsinnspillet fra utvalget, så ja. Absolutt. Og dette har vi hatt hele tiden. Den ressursprofil som vi viste i presentasjonen, den er jo, har jo lagt fast hele veien der vi har vist at her er alle ressurser i Nordhordland ved. Og det kan vi bare kommentere kort at dette er ganske unikt i UNESCO sitt MAB-program. Det at vi kjører så bredt ut med at vi tar hele området i bruk i forhold til en bærekraftig utvikling. Så der er vi unike og spesielle, og det er veldig viktig, tenker jeg, for fremtiden at det er sånn biosfæreområder jobber. At vi ikke skuffler noe under en stol og tenker at det skal andre holde på med, men at vi viser at vi har en god bredde i det vi tenker er en bærekraftig utvikling. Kan jeg bare en oppfølging til det? I forhold til at nå vi står i alvor og sikkert i flere kommuner også som en i posisjoner der vi skal jobbe med både kommuneplan, samfunnsplan og næringsplaner og så videre. Har det vært bygd noe arbeid rundt denne delen av biosfæren, altså litt dette industrivektinga igjen, i forhold til merkevaren for biosfæreområdet og på en måte posisjoneringen, synligheten, profilen? Jeg er klar over den modellen, men nå tenker jeg sånn hvordan man framstår også både ut mot kommunene og utad og så videre. Er det noe som hadde vært interessant å sette et søkelys på fremover, for eksempel? Ja, vi ønsker å jobbe videre med å synliggjøre biosfæreområdet og å synliggjøre alle gode tiltak som skjer innenfor biosfæreområdet. Det er jo en del av det vi skal gjøre. Sånn at det håper vi skal bli mer og mer synlig fremover etter hvert så vi får organisasjonen opp og på plass. Det har jo vi enda ikke fulgt det helt. Nå er vi bare en person og en halv til, kanskje, av og til. Sånn at vi jobber jo med å få en større organisasjon, og så jobbe på for at dette skal bli bredt spilt utover hele området. Mm. Jeg skal prøve å sette to talerlister ved siden av hverandre her, siden ikke alle har tilgang inn i kommune-tv-portalen til å tegne seg der, men nå er det Liv først, og så Hogne etterpå. Jeg tenker jo at det her med Nordhordland som biosfæreområde, det må jo være supert å knytte det opp mot den søknaden som Børge Brundtland snakket om nettopp. Men ellers, og også som politiker, så må vi bare få det inn som en sånn ryggmargsrefleks, at vi har det med i alle beslutninger vi skal ta, at vi er med i biosfæreområdet, at vi må tenker på de tingene som ligger der før vi tar beslutningene. Takk.
skal få mikrofonen snart før jeg snakker. Vær så god, Hagne. Ja, takk for det, og takk for en god gjennomgang. Nei, og jeg tenker, hvis jeg følger opp Liv der, så er akkurat den ryggmarsrefleksen, den heter vel egentlig plan. Altså det at hvis vi skal jobbe, altså det må forankre i den politikken som kommunen jobber med. Sånn at det, det er ganske unikt at vi er et biosfæreområde, så vi har jo for så vidt lagt til grunn at FNs bærekraftmål skal være grunnlag for både kommuneplaner og alle planer. Men vi må ta inn over oss at vi er et biosfæreområde, så vi må både sette mål og vi må sette strategier og konkrete tiltak som bygger opp under at vi er et biosfæreområde. Så skal det på en måte ligge i ryggmargsrefleksen, så må det faktisk være en del av de prioriteringene vi gjør gjennom strategidokumentene våre. Ellers så blir det ikke prioritert. Så det har vi sett. Så vi må få en systematikk på det. Og vi har jo tenkt gjennom i hvert fall kommuneplanprosjektet nå at vi må koble oss på biosfære, altså få det med, så at vi får det inn i kommuneplansammenhengen. Ellers så er det vanskelig å få, altså få fokus på det. Så det er egentlig bare en oppfordring til at vi må jobbe tettere med det temaet inn i de strategidokumentene våre. Takk. Ja. Takk for det. Da ser jeg ikke flere som har bedt om ordet til den saken, så da sier vi tusen takk for orienteringen, og så får vi se oss videre langs med, rekker vi med. Ja. Takk. Ha en fin dag videre. Ha det bra. Ikke så. Da går vi videre til neste orientering, som handler om tilskuddsordning til landbruket. Laila, vær så god. Hallo, og tusen takk for at jeg fikk anledning til å fortelle litt. Nå skal jeg dele av den flotteste presentasjonen. Vi får se. Det går fint i dag. Ser dere nå? Nå ser vi presentasjonen før du starter den. Ja. Nå skal vi bare få den opp i... I en annen visning. La meg se. Det som jeg kan si, det er jo litt i grenseland mellom næring og... Altså, vi var litt usikre på om vi hadde hjemme her eller i APM. Så vi var frimodige og valgte å kjøre den begge plasser. Koblet litt i sammen. Jeg var satt og hørt litt på de forskjellige orienteringene og vært kjempeinteressant. Og jeg kan si at dette er jo noe som, dette med smil og kulturlandskap, som former kommunen sin utsjående i stor grad. Så derfor kan det være relevant for deg også. Nå ser det selve presentasjonen i visning, er det da? Vi ser vel... presentatørens skjerm, men vi ser det. Ja, vi kjører på. Jeg skal bare veldig kort si litt om SMIL og hva som er kommunens jobb, og litt om hvordan midlene i Alver har blitt brukt. Så kommer jeg litt inn på jordbruket i Alver, og slutter med det, hva utfordringer vi ser, og hva tema vi tenker vi kan prioritere fremover. Den samfunnsoppgaven til norsk landbruk, det er jo å produsere mat. Trygg, variert mat av god kvalitet. Og sånn sett så er jo kulturlandskap et slags biprodukt. Men kulturlandskap er på en måte en miljøgode som landbruket bidrar med. Både i forhold til det med biologisk mangfold, til karbonlagring, og lage et landskap som kanskje tar vare på å føre videre både kunnskap og kultur. Det er jo, dette landskapet forteller jo en historie om hvordan forfedrene våre har utnyttet de naturressursene som vi har. Og dette samspillet mellom mennesker og dyr. Og disse bildene viser jo bare noen dømer på at kulturlandskap, det er jo både forskjellige typer landskap, forskjellige typer landskapsformer. Det kan være bygninger, spor etter driftsformer. Og
summen av alt, alle disse tingene som kulturlandskapet egentlig står for, er jo, det bidrar jo til identitet, sant? At det er vårt landskap, det er rekreasjon og opplevelser. Det har jo en økonomisk verdi fordi at det er grunnlag for matproduksjon. Eller sånn som her et par av disse bildene viser sant, i gripen, de to øverste. Grunnlag for næringsutvikling og turisme. Så klart en satsing på reiseliv uten å ha en liten satsing på kulturlandskap, sant, vil jo være vanskelig. SMIL står jo for spesielle miljøtiltak i landbruket. Og formålet er jo å ta vare på kulturverdi, naturverdi og redusere uregning. Og disse midlene som vi forvalter, de kan jo se på som investeringsmidler. Det er ikke sånn at en bonde, hvis han har et beite, så må han jo skjøtte det. Men hvis han har et område som ikke har vært i drift på lang, lang tid, som må ryddes og gjøres og sånn, så kan han søke om dette. Det henger jo sammen. Det finnes et nasjonalt program for miljøprogram, som liksom skal synliggjøre landbruket sin innsats for miljøet. Og vi har et regionalt miljøprogram på Vestland, og dette som jeg skal gjøre her, det er å se på lokale løsninger. Hva kan vi alle gjøre for å bidra til miljøutfordringene? Disse pengene får vi jo av staten, og vår jobb er å lage denne strategien, og lyse det ut, behandle søknader. Når vi har gjort løyvinger, så må vi følge opp de som har fått penger, og se at arbeidet blir gjort sånn som det er planlagt, og ikke minst betale ut tilskuddet når det er slutt. Denne jobben med strategien, den skal være et samarbeid med faglag og statsforvalter, men vi synes også det var riktig at det som lokale politikere hadde litt innsikt og hadde mulighet til å komme med litt innspill hvis de ønsket det. Maja, hun fikk midler til gjæring i gamle Radøy, som ser på bildet her, helt hun får jobbe på. I Alver så fikk vi i 2020 840.000, og så hadde vi litt prosjekt som ikke ble gjennomført av ulike grunner, så vi kom opp i en 1,150. Og da må jeg jo si at bøndene og de som søker, de bidrar jo minst med like mye. Kanskje de er... Så at det blir gjort en betydelig innsats på denne fronten, i hvert fall sikkert. Her kan du se litt hva pengene gikk. Gammel kulturmark er jo areal som har vært i drift tidligere. Jordbruksarealer av ulike slag som en ønsker å sette i stand. Og litt det er mulighet til å søke til kulturminne og ferdsel og biologisk mangfold. Og vi kan jo si at vi har flere søknader enn vi har midler til. Den som kan søke, det er jo de som eier eller leier en landbrukseiendom. Men det må foregå en produksjon, en jordbruksproduksjon der, for at de skal være søkergod. Så litt om landbruket i Alver. Vi ser jo at vi har 469 foretak som driver jordbruksproduksjon. Og de disponerer et areal som er langt over 80.000 dekar. Tar vi med skogen, som er 266.000 dekar, så ser vi jo at det er et betydelig areal som er i bruk til denne næringen. Og landbruket er en biologisk næring og helt avhengig av areal for å kunne fortsette. Hvis vi ser litt på produksjonene, så ser man at melkeproduksjon, det er jo bærebjelken i landbruket. Men det er også en god del som driver med ammeku og gjerne foringsdyr på storfe. Men i antall så er jo sauebøndene størst. Og jeg har regnet på det litt tidligere, det er ikke ubetydelig folkemengde landbruket i Nord-Hordland forsørger med mat, både på melk og kjøtt og på egg.
noen av de utfordringene som vi ser, det er jo at det er en god del areal som er ute av drift. Det vet vi, for vi kan sammenligne areal som de søker om driftstilskudd til, med areal som er registrert i kartet. Og da er det ca. 18% differanse der. Som, ofte er det sånn at det kan være små teiger, eller brattlente skråninger, eller det er for varsjukt som gjør at det er ute av drift. Men vi har ikke god oversikt over det. Og vi er jo opptatt av at det bør være i drift. Så derfor har vi tatt det med i strategien. Klimaendringene gir problemer, fordi at det blir mye mer ekstrem nedbør. Når vi har store myrareal, så gir det utfordringer med å drive en del areal. Ugras, det har sikkert alle sett. Dette her er lyshivet som er begynt å ta over kommunen vår. Og da lyshivet får jo blant annet hjelp av klimaendringene, fordi at det vokser med en mye lavere temperatur enn graset, sånn at i store deler av vinterhalvåret så kan det faktisk vokse. Da får det sånn konkurransefortrinn at det skaper problem. Men det er også et symptom på en veldig ekstensiv drift, at jorda ikke blir gjødsla og kalka og grøfter, sånn som avgroing skulle være kjent for mange. Avrenning. Vi ser at det har en del områder der vi har dårlig vannkvalitet i elver og vassdrag. Og landbruket er en av flere bidragsytere. Så man må prøve å jobbe for å redusere. Biologisk mangfold, vi vet at mange rødlistearter og andre arter er jo knytt akkurat til et levende kulturlandskap. Så derfor er biologisk mangfold viktig. Og vi har kulturminne og kulturmiljø, så er jo alle de kilometerne med steingarder, det er torvhus og mollhus og kvernhus og smie og gardflora og kisteveite som man ønsker å ta vare på. Strategien den videreføre litt, ja, stort sett litt av det som de tre andre gamle kommunene hadde. Og dette er jo bare første forsøk på å samordne det, og den skal jo rulleres senere. Det som vi har satt opp som strategier, det er at vi synes det er riktig og viktig. Og fortsette å satse på dette med gammel kulturmark. Vi er opptatt av å ta vare på denne kystlyngheia, som kommunen har et spesielt ansvar for. Og vi er veldig opptatt av nye bønder. De trenger veldig ofte penger og hjelp til å komme i gang med å få satt gården i stand. Så er dette med tiltak til å sette i stand bygningsmasse med tanke på ny aktivitet under gamle tak, altså næringsutvikling knytt til kulturlandskapet, ønsker vi å prioritere. Og vi tenker litt på å prøve å få kartlagt bedre gjennom felles tiltak avrenning fra landbruksarealen. Så dette var en kort versjon. Da må det bare komme med innspill og spørsmål. Tusen takk for det. Jeg kan i hvert fall bekrefte at det er absolutt relevant å orientere i næringsutvalget med tanke på landbruk som næring, så er jo dette høyst relevant for oss også. Noen som har spørsmål, så er bare å tegne seg i saken. Jeg hører, det har vært interessant å høre fra deg, Maja, om hvordan du opplevde å være i andre enden av denne prosessen. Jeg må jo si at det å motta midler og tilskudd til type beiterydding og gjæring, vi flyttet inn på en gammel gård som har vært ute av drift i mange, mange år, og det var enormt mye å ta igjen. Så før vi kunne begynne å drifte
så måtte vi rydde beita og vi måtte sette nye gjerder. Så det var egentlig en ganske sånn avgjørende innsatsfaktor for oss å få de tilskuddene. Men, så ja, det har vært en god pådriver og motivasjon. Og så får du også satt opp en prosjektplan for perioden, så du har også en tidsfrist å forholde deg til. Så det å gi en litt sånn ekstra motivasjon for framgang i prosjektet. Man får trent seg på rapportering og ja, i det hele tatt de offisielle tilskuddsordningene. Takk for det. Jeg kan ikke se andre som har bedt om ordet, så da tror jeg vi sier tusen takk for den orienteringen. Det er viktig for de som står i den situasjonen og trenger akkurat det. Så veldig bra. Takk skal du ha. Takk for meg. Da kruser vi på videre til neste orientering, og da er det alternativvurdering renseanlegg Kvassneset. Line, er du på her? Jeg er her. Vær så god. Takk skal du ha. Skal se om jeg klarer å dele med dere. Ser dere min skjerm nå? Det gjør vi. Ja. Flott. Da begynner jeg. Da er det en liten statusoppdatering på prosjektet som vi holder på med for å utrede flere alternativer for renseanlegg for Knarvik. Nå ser dere at det står Knara bak. Det er prosjektets arbeidstittel nå. Det er jo en vanlig betegnelse på renseanlegg. Og vi synes det er viktig å presisere nå at det er for Knarvik. Det er ikke nødvendigvis Kvassneset, sant? Sånn som vi har vært inne på tidligere. Vi jobber jo nå etter et mandat som ble godkjent i formannskapet 3.12. Jeg repeterer veldig kort hva vi skal løse i den politiske bestillingen. Vi skal vurdere ulike typer renseteknologi og innovative løsninger. Vi skal vurdere et felles renseanlegg opp imot flere mindre renseanlegg med spredd lokalisering. Vi skal kartlegge flere alternativ for lokalisering i Knarvik. Og så skal vi avklare om det er mulig med utslipp til Radfjorden. Per nå så er det sånn at prosjektgruppen som jeg fortalte litt om sist i februar, den er nå i tett dialog med statsforvalteren, altså tidligere fylkesmann, om alternativ utslippssted og da ulike resipienter. Vi snakker også med dem om rensekrav ved et oppdelt anlegg. Og nå har vi hatt et møte med dem, som jeg nevnte for dere sist gang. Og vi har sendt nå et oppfølgende brev etter det møtet. Vi fikk jo en del direkte tilbakemeldinger i møtet, men vi hadde også noen oppfølgende spørsmål som vi vil at de skal svare ut. Nå sendte vi det nå i 1. mars, så de har fortsatt litt tid på seg til å svare. Det er to emner vi har tatt opp i det brevet med dem, og det er tilstand til Radfjorden og hvordan rensekravene kan bli ulike utifra om vi jobber med et stort renseanlegg eller om vi lander på at vi bør etablere flere små. Hvis dere husker tilbake til forrige orientering, så sa jo statsforvalteren allerede i møte at erfaringsmessig så vil stort anlegg være å foretrekke, både i forhold til drift, vedlikehold og teknologi. Da. Mens vi har jobbet nå med dette, så har det jo vært noen nyhetsartikler om forholdene i Radfjorden.
Jeg vet ikke om det er noen av dere som har lagt merke til det, men det var en artikkel i avisa Nordhordland for ikke så lenge siden, der en slo opp dette om at den fjorden har veldig dårlig tilstand. Det er mye forurensing av kobber, og det kommer fra at oppdrettsanleggene og de nøtene de bruker der, de blir impregnert med kobber. Og i 2018 står det i artikkelen var Radfjorden stemplet som i dårlig miljøtilstand. 3 år senere, altså nå i år, så er ikke den tilstanden bedre. Og i artikkelen står det at forurensingen vil kanskje aldri forsvinne. Det skal ikke jeg gå god for. Men vi må ta høyde for at hvis dette resultatet av disse prøvene blir lagt til grunn fra statsforvalteren, så er sjansen for at vi får et strengere rensekrav hvis vi ønsker å slippe ut til Radfjorden, det er ganske overhengende. Og nå vet vi jo det at hvis det blir rensekrav ut over sekundærrensing, som på en måte er det normale kravet i dagens, når man skal bygge nye anlegg i dag, så er det egentlig ganske spesielt. Hvis vi skal bygge noe som skal ytterligere renses, så i alle fall har de konsulentene vi har hatt med oss nå, frem til nå, de peker på at det er bare 2 anlegg i landet som har rensing utover sekundærrensing. Og det ene ligger i Oslofjorden, og det andre ligger i Hamar-regionen. Og det betyr jo at vi snakker om en ganske spesiell teknologi, og vi har ikke sett noe på kostnader med det enda. Men vi kan jo bare tenke at hvis det ikke er en veldig kjent teknologi, så koster det kanskje også mer. Men det vil vi ta med oss videre i arbeidet, men det er bare litt indikasjoner på det nå, at det kan bli litt krevende hvis en skal satse på andre typer rensemetoder enn det som er konvensjonelt. Da. Så der står vi nå, venter litt på tilbakemelding fra statsforvalteren på de oppfølgingsspørsmålene der, sånn at vi kan vite litt mer om hvor henne er det vi bør fokusere når vi skal begynne å se på lokaliseringene. Så har jeg et lysbilde til som jeg kan vise til dere, som vi har hatt oppe til diskusjon, eller ber nå litt at statsforvalteren har i bakhodet når de gir svar tilbake til oss, og det er vi har vist noen alternative lokaliseringer her nå. Det ene ligger på en måte på baksiden av Hilland-feltet. Et annet område er utenfor Ikenberget. Så har du Kvassneset, og så har du et område lengre inn i fjorden ved Gjervik. Og jeg presiserer at dette er bare til diskusjon nå i arbeidsprosessen, men det er lokaliseringer som en har nå spilt inn til statsforvalteren for en dialog videre. Da. Ja, det var i grunn det jeg hadde tenkt å si i dag. Takk for det. Er det noen som ønsker ordet her? Så er det ingen som tegner seg i kommune-tv-portalen. Da vil jeg si takk for god orientering, og viktig at vi får disse statusorienteringene om det her arbeidet. Det er jo et arbeid der vi må jobbe sammen, så vi ikke får noen overraskelser i prosessen som ligger framfor oss. Så det setter vi stor pris på. Takk for det. Takk skal du ha. Ha det. Da har vi neste orientering, som er, jeg vil si, det kommer 2 orienteringer nå ved Anni Bastesen. Kan du få velge selv hva vil ta først og sist av mindre kontra større prosjekt, og dette med status på kapasitet på plan- og byggesak. Vær så god, Anni. Jo, takk for det. Jeg starter med det med forskjellen på
større og mindre prosjekt først, jeg. Hva synes du? Skal jeg se om jeg kan få delt skjermen med dere? Og om jeg klarer å få den på visning. Er det visning eller noe annet? Ja, den er på plass. Ja, vi ser presentatørskjermen, men det går helt fint. Ja, nei, det er et eller annet som skjedde nå i det siste, at han ikke får den på visning. Hvis jeg ikke kan klare det. Nå? Nei. Det skjedde ingenting. Skjedde ingenting. Ja. Nei, men jeg skal prøve å gå forsvant den igjen nå. Beklager. Det er et eller annet som har tullet seg. Sånn. Det er også forskjell på større og mindre prosjekt. Og da har jeg tenkt at jeg kan vise deg hvordan vi jobber i administrasjonen i forhold til den organisasjonskartet som er bygd. Og da har vi egentlig to kart som vi kunne slått sammen, men som er for visualiseringen sin del er delt opp. Der vi har den ordinære organisasjonen med rådmannen, økonomi og så videre. Og så har vi sektorenes oppvekst, teknisk forvaltning og drift, samfunnsutvikling, helse og omsorg. Og det som jeg kaller for mindre prosjekt, det blir håndtert av teknisk forvaltning og drift ved eiendomsforvaltning. Det som vi kaller for større prosjekt i administrasjonen, det blir håndtert av den enheten som ligger direkte inn under rådmannen i lag med andre enheter som sorterer direkte under han. Prosjekt, der Line er leder for prosjekt. Og det som Line, som da er leder for prosjekt, er jo også tjenesteleder på eiendomsforvaltning, så det er ofte henne du ser, uansett om det er orientering eller saker av den ene eller andre typen. Sånn at, ja. Det som når vi snakker om større prosjekt, så snakker vi om større investeringer, som da hører administrativt hjemme direkte under rådmannen i stab i den prosjektsektor eller prosjektavdelingen. De store prosjektene, de er og skal være forankret i den overordnede strategien for samfunnsutviklingen. Og det er rådmannen, som alle da vil lede for prosjekt, Line, som rapporterer til formannskapet. Disse her større prosjektene, de blir fremmet som egne prosjekt i økonomiplan, investering og i årsbudsjett med egne navn, konkrete navn. Det står om det er en skole, står navnet på skolen, om barnehage, om det er et helsebygg, om det er veier, vassanlegg, sånn som typisk nå Kvassnesstemmer, eller ikke Kvassnesstemmer, med Knarvik renseanlegg, Hestdal renseanlegg, andre store renseanlegg, det kan være administrasjonsbygg, men alle typer, jeg sier ikke at det er prosjektinvestering der nå, men alle typer bygg som har et eget navn, en egen linje i bygg og anlegg, i investeringsbudsjettet vårt, definerer vi som store prosjekt som hører inn under den egne avdelingen hos rådmannen. Og det er et eget reglement for investeringsprosjektene som blir fulgt. Det som vi kaller for mindre prosjekt, mindre investeringer, det gjør da administrativt under teknisk forvaltning og drift ved eiendomsforvaltning. De er forankret i temaplaner og tiltaksplaner. Og der er det da tjenesteleder for eiendomsforvaltning som håndterer eller har ansvar for oppfølging av de prosjektene. De finner det igjen i økonomiplan investering som løpende prosjekt og i årsbudsjettinvestering. De blir kalt for mindre prosjekt vatten, mindre prosjekt avløp, trafikksikringstiltak, vedlikeholdstiltak, kommunalbygg. Det kan være mindre prosjekt på vei,
Det er tilrettelegging for universell utforming, oppgradere den kommunale boliger. Altså det er sånn samle sekkeposter som for så vidt er veldig relatert til driften, men kostnadene er større enn det driftsbudsjettet gir rom for. Og det handler om, i all hovedsak om oppgraderinger og vedlikeholdstiltak. Sånn, i den økonomiplanen og i årsbudsjettet så vil ikke det se det som med egne navn, men det ser det som sekkeposter. Når det er en forankring i temaplaner, så er for så vidt de store investeringene våre også forankret der når det gjelder vei, vatten og avløp. Selv om de er forankret i den overordnede strategien i utgangspunktet, så er detaljeringen og prosjektbeskrivelsen ligger i temaplanene, altså innledende prosjekt. Når det blir et ordentlig prosjekt som skal gjennomføres, så er det jo anbudene og byggeplanene og dette her, da er det ordinært prosjekt. Og der ligger også endringene. Og temaplaner og tiltaksplaner, sånn som opplegget er laget nå, så ligger det innunder på dette området da, utvalg for næringsutvikling og drift. Sånn at når endringene i for eksempel Knarvik da, som er egentlig en endring av temaplanen, skal bli fremmet, så går det via næringsutvikling og drift. I disse temaplanene så ligger jo også disse her tiltaksplanene, sånn at når vi har temaplaner som skal rulleres hvert fjerde år, nå har vi to år i, fordi at det er bare slått sammen av de gamle kommunene sine planer, så skal en få de postene som er koblet opp mot mindre prosjekt, skal ha årlige tiltaksplaner som prioriterer bruken av de investeringsmidlene. Og det er jo de vi da vil fremme for næringsutvikling og drift, ikke formannskapet, som har de store prosjektene, som er økonomistyringen i de store prosjektene. Her har vi rammer, mindre prosjekt, det er ikke rammer som blir utvidet. En skal prioritere hva en skal bruke rammer til, og det bygger på budsjettvedtaket i desember. Det var det jeg hadde tenkt å si om mindre og store prosjekt. Det gikk kanskje litt fort, men ga det mening? Ja. Dette ga god mening. Takk skal du ha for det. Et spørsmål her, mulighet til ikke helt treffe, men det, altså det, grunnen til, en av grunnene til at vi tar dette opp nå, er jo fordi at i den politiske styringsstrukturen vår, så står det jo nettopp som du peker på, at utvalget her har ansvar for å følge opp de mindre prosjektene. Så det er veldig godt å få en, på en måte, klargjering av hva det betyr, og når en da har det i administrasjonen, så er det jo naturlig å tenke at det speiler på samme måte på den politiske siden. Og så sier du at dette er jo da midler som allerede skal være lagt inn i budsjett, og som da skal prioriteres. Men det kan vel også skje på mindre prosjekt at en får behov for mer penger, eller at en får overskridelser, eller at det blir endringer da, og da betyr vel det at det på en eller annen måte må løftes i en budsjettsammenheng, hvis det ikke du ellers vil gå ut over de andre prosjektene. Er det rett forstått? Ja, altså normalt så vil jeg jo da omprioritere innenfor rammer. Ja. Sant? Og løfte opp en sak om det eventuelt. Skulle det vise seg at den kommer veldig i beit, så må man jo få utvidet den rammer også. Men i utgangspunktet skal en ikke gjøre det. For det er ikke i samme grad et veldig konkret. De store prosjektene er i mye større grad vanskeligere å forutse, fordi ja, blant særlig på vei, vatten og avløp, da, fordi vi ikke vet hva som ligger i grunnen, hva som dukker opp. Det er ikke lett å få si. Der er det lagt inn en uforutsett post som må være stor nok, skal en unngå overskridelser. I disse her mindre prosjektene så vet en som hovedregel rimelig godt hva behovene er. De skal være veldig konkrete. Så det er mer snakk om å prioritere mellom de. Og dukker opp overraskelser, så skal en som sagt enten utsette det til neste års ramme, eller
omprioritere. Det er i hvert fall det som er tankegangen. Det kanskje kunne vært nyttig for utvalget her å ha fått en slags rytme på at en fikk orientering om disse prosjektene i forkant av budsjett og i forkant av revisjon av budsjett, sånn at en har det med seg som, underlag inn i de prosessene. Da kan vi jo ta det med oss videre inn i andre forumene også. Ja, og det er jo det som er tanken når vi prøver å bygge opp det systemet, sånn at det blir en viss logikk nå i at vi har den temaplanene som ligger i botten. Vi har oversikt over behovene, vi har en forslag til prioritering, og før neste prioritering så skal vi ha en slags rapportering. Hva har vi gjort, hva gjenstår, at vi får det inn i ruta. Sånn at det blir mer forutsigbart og blir et løp som vi kan følge. Og denne de årlige tiltaksplanen skal vi jo da som sagt ta kvart år, når vi ser. Og det kan godt hende når en får litt mer erfaring med alvor, at en vil foreslå at summene blir øka eller redusert for den del, hvis det skal vise seg. Men det er jo veldig sjeldent da. Vi kan jo drømme om det. Ja. Så, men planen er i hvert fall å få det inn i ruta et løp, sånn at en kan jobbe litt målrettet. Tusen takk skal du ha for det. Jeg har ikke sett noen andre som har bedt om ordet til akkurat det, så vi kan jo gå videre på neste da. Ja. Det var det med plan- og byggesaksforhandlinger og status på kapasiteten der. Det blir jo veldig kort da. Vi har tre ledige stillinger. For først vil jeg si, når vi har bygd plan- og byggesaksavdelingen, eller arealforvaltning for så vidt, så har vi bygd den med den kapasiteten som vi hadde i de tre kommunene fra før. Og vi mener at vi har den kapasiteten som skal til hvis alle stillingene er besatt. Og det er det som har vært litt vanskelig nå, fordi det har vært ledighet i stillinger, og det har vært vakanser på grunn av sykemeldinger og permisjoner. Og det er ikke sykemeldinger og permisjoner som på en måte nødvendigvis er koblet til jobbsituasjonen, men det er foreldrepermisjoner, for eksempel. Det er veldig vanskelig å få tak i vikarer. Kortvarig sykemeldinger får man aldri vikarer til. Det er også vanskelig å få vikar på ettårs permisjoner eller sykemeldinger, hvis vi vil ha den kompetansen vi har behov for. Og kortvarig vikariat krever også veldig mye oppfølging av de som er til stede. Sånn at det ikke alltid lønner seg å bruke ressursene på å lære opp vikarer eller hente inn eksterne konsulenter som også trenger ganske mye opplæring for å kunne jobbe selvstendig. Det ser vi, har vi sett mange ganger. Men i alle fall, de tre ledige stillingene da, de ble lyst ut. Det har dere sett i aviso. Søknadsfristen gikk ut denne veka, og der har vi veldig godt håp om at vi skal få til sette de som vi trenger for å kunne, i hvert fall foreløpig så ser det bra ut. Vi har for tida to stillinger i vakanse på grunn av sykemelding og permisjoner, som sagt. Det kommer en ledig stilling til fra andre halvår 2021. En sånn blanding av ansatte i foreldremodus og ansatte i pensjonistmodus. Så dette har endret seg hele tida. For å løse saken i mellomtiden så bruker vi overtidsarbeid, og som sagt, vi må få tak i folk etter når stillingene blir ledige. For det handler, det er jo langt over 90% av kostnadene går til saksbehandling. Det er ikke andre kostnader i plan- og byggesaksbehandling, nei, til personell, mener jeg. Det er veldig få andre kostnader til plan- og byggesaksbehandlingen. Når alle er ansatt, så har vi den kapasiteten vi trenger. Når vi mangler folk, så sliter vi. Det viktige er å holde kapasiteten oppe, lyse ut, få tak i folk. Og for å få tak i folk, så må det blant annet være attraktivt å søke. Og det er jo noe vi jobber med hele tiden. Det ser spennende ut å jobbe i alvor. Det er veldig viktig. Så ja, det er der vi står.
Vi hadde vel også et lite innspill i forrige møte på dette med å hente inn tidligere ressurser, altså om det er noen som nylig har gått av, som sitter på kompetansen og kan gjøre et midlertidig stykke arbeid i en presset situasjon. Jeg vet ikke om det har vært gjort mer rundt det. I forhold til har vi ikke noen som kan, som har, eller vi har ikke klart det enda da, men det kan jo være at vi kan klare det med den som går ut nå da, han og halvår. Hvordan ser saksbunken ut akkurat nå? Akkurat nå så er det 145 ubehandlet saker, eller ikke ferdig behandlet saker. Det vil alltid være en viss mengde ubehandlet saker, da, så klart. Da kommer den jo inn hele tiden. Ja. Hvordan ser det ut sammenlignet med et snitt, hvis det finnes noe snitt å sammenligne med? Litt mye, kan du si. Og det har jo med at det er ledighet å gjøre, og selv om vi lyser ut med en gang vi får en oppsigelse, så tar det mer enn 3 måneder, oppsigelsestiden er 3 måneder, og det tar mer enn 3 måneder å få tak i folk. Det er vel tilfeldig at nå er veldig mange enten ledige stillinger eller vakanser. Av og til blir det en opphopning, det er ikke noe vi klarer å styre. Andre ganger så er alle stillingene besatt, og da går det på skinner. Så, ja. Takk for det. Jeg tenker jo at dette er noe som vi bare må holde ved like, og gjerne få en oppdatering på også i neste møte for å se hvordan utviklingen har gått. Yep. Takk skal du ha. Da har vi vært igjennom det meste av orienteringen. Det var noen få ting som ikke sånn sett er forberedt som saker, men som kan være greit å nevne. Vi har hatt ganske stort påtrykk fra enkelte bønder i forhold til dette med felling av vilt, som har gått utover deres næring og deres næringsgrunnlag. Så dere startet en liten prosess på det. Vi har hatt et møte, ordføreren og meg og folk fra administrasjonen, i forhold til hvordan en kan gå inn i det. Kommunestyret vedtok jo valgstruktur og dette med felling her tidligere i fjor. Og så er spørsmålet da egentlig langs to akser. Har vi det mest hensiktsmessige systemet, altså valgstruktur og fellingsløyver og sånt, i dette finnes det andre ordninger, som for eksempel Kvinnherad har kjørt etter, som sånne prøveprosjekter og sånne ting. Og det andre konkrete spørsmålet er jo selve uttaket av dyr. Er det stort nok over hele kommunen, og må en gjøre ekstraordinære tiltak der? Så bare sånn at dere alle sammen informert om at der jobbes det nå i første runde i administrasjonen, og så blir det nok kontakten mot næringen, og at det blir følt opp videre da. Greit da. Og vite om, og det er også i samarbeid selvfølgelig med arealplan og miljø, som har selve valgstruktur og fellingsløyve og sånt hos seg. Så vi kommer på en sånn måte fra to ulike vinkler der. Det er den biten. Så har dere også sett helt sikkert i media at vi har jo en fantastisk glad nyhet om at det kommer flere millioner til Alver, og som er støtte for i forbindelse med covid fra staten. Det er vel 6 millioner som skal vår vei. Og nå jobbes det i administrasjonen for å finne ut av kriteriene som følger disse pengene, sånn at vi kan håndtere de på en mest mulig hensiktsmessig måte. Så det er ikke noen klare svar til møte her i dag på akkurat hvordan det vil se ut, men det også jobbes det med, så det vil en jo komme tilbake med å sette i verk så snart det er mulig. Fristen for å bruke eller å tildele de midlene er vel i september, hvis jeg ikke husker feil. Du får korrigere meg der, Hogne, hvis jeg bommer på den. Men vi skal nok klare å håndtere det. Er det noen andre som har noe å melde ved meldinger og orienteringer? Nå har jeg forsøkt meg på et i dag relativt langt oppsummeringsvedtak til denne saken. Jeg kan lese opp og legge inn i portalen. Jeg skal legge det inn i portalen først, så det er så vel kan lese det der.
Sånn. Da ligger det der. Så leser jeg opp. Utvalget for næringsutvikling og drift takker for gode orienteringer. Utvalget vil peke på viktigheten av at regional satsing på næringsutvikling må ha Fensfjordbassenget som hovedmotor. Det må reflekteres og vurderes hvordan en kan legge godt til rette for å følge anbefalingene fra scenarioanalysen, til dømes med tanke på valg av strategiske hovedfokus, merkevareposisjonering og markedsføring av Nordhordland, og rolleavklaringer mellom regionalt nivå, kommunalt nivå, industriutviklingsselskap og næringslivet generelt. Utvalget ser med stor interesse på forprosjektet for grønn plattform og potensialet for hovedprosjekt, og ber om at den blir orientert videre etter hvert som det er naturlige videre framdrift. Utvalget for næringsutvikling og drift vil peke på viktigheten av at næringslivet blir godt involvert i arbeidet med Nordhordland UNESCO biosfæreområdet framover. Dette vil være avgjørende for å få med den livskraftige omstillingen til grønn industri som foregår i Nordhordland som en sterk motor i biosfæreperspektivet. Utvalget takker for god oppfølging kring handsaming av byggesaker og relatert saksanthamning i kommunen. Forsinkelser i dette er svært alvorlig for næringslivet, og det er derfor avgjørende at saksansamlingen er tilstrekkelig rask og god. Utvalget vil be administrasjonen om å fortsette å følge dette opp for å håndtere situasjonen i tråd med tidligere vedtak. Utvalget ber om at det var gjevet regelmessige orienteringer for status på mindre prosjekt når det er naturlig, og minst to ganger i året i forkant av budsjett og revidering av budsjett. Utvalget vil peke på viktigheten av å sikre godt nok uttak av vilt i landbruksområdet i kommunen, og vil be om at administrasjonen følger opp dette tett, både med tanke på tjenlig struktur og system, og faktiske fellingsløyve. Utvalget ber om å få en orientering om dette, og hvordan det påverker landbruket som næring i neste utvalgsmøte. Og de som leste dette i portalen så at det var fullt av skrivefeil, for her har det gått fort mens vi har sett og hatt møte, så sånn kan det gå, men det får vi satse på at sekretæren klarer å fange opp. Er det noen andre punkt som bør være med i dette? Høres dette fornuftig ut som en oppsummering? Det er flott. Da ser jeg ingen andre som har noe å si der, og da antar jeg at det er enstemmig. Skal vi se, nå må jeg inn i portalen. Beklager, nå er jeg litt på etterskuddet. Nå må vi ta dette til votering. Sånn blir det. For her er det to forslag. Så nå starter vi da votering, så setter vi disse opp mot hverandre. Sånn, og da vil vi se i portalen, da ligger det altså et framlegg fra administrasjonen, og så ligger det framlegget som jeg nå leste opp. Og da går vi til avstemning der, og da ser vi at det ble enstemmig vedtatt. Da er vi ferdig med sak 34-21, og vi har noen saker til vi skal behandle, og så har vi jo en synfaring på slutten av dagen i dag. Der er det vel et anslått ankomsttidspunkt 16.30 på Sundsbø. Sundsbøvegen 205 er adressen, og der er det da en snuplass der vi blir møtt. Så da skal vi ta Ja, vi starter jo på litt ulike plasser, så derfor har jeg anslått ankomsttidspunkt. Så skal vi se om ikke vi klarer å være ferdig, sånn at det går også fra Landsvik. Vi har noen saker igjen, men jeg tror vi må ta en liten pustepause, så vi får mulighet for det. Skal vi prøve å starte på en tid på? Da sier vi det.